Ja, då vill jag önska välkommen till dagens tale. Idag så ska vi läsa i diskussionen i Johannes evangeliet i kapitel 15. Ska vi se på Jesus sida. Jag är det sanna vinträ och min far är vingårdsmannen. Hver gren på meg som ikke bærer frukt, tar han bort, og hver gren som bærer frukt, renser han så den skal bære mer. Dere er alt rene på grunn av det ord jeg har talt til dere. Bli i meg, så blir jeg i dere. Like som grenen ikke kan bære frukt av seg selv, men bare hvis den blir på vintreet. Slik kan heller ikke dere bære frukt, hvis dere ikke blir i meg. Jeg er vintreet, dere er grenene. Den som blir i meg og jeg i ham, han bærer mye frukt. Men uten meg kan dere intet gjøre. Den som ikke blir i meg blir kastet utenfor som en gren og visner. Og grenene samles sammen og kastes på ilden. Og de brenner. Hvis dere blir i meg og mine ord blir i dere, da be om hva dere vil, og dere skal få det. Når dere bærer mye frukt, blir min far forherliget. Og da er dere mine disipler. Så her ser vi at Jesus snakker om det å være hans disipler. Og han sier at når hans disipler, eller når vi kristne bærer mye frukt, da er dere mine disipler. Så jeg tror nok at de fleste kristne har lyst til å være en god disippel. Og hva er det Jesus mener med frukt? Vi skal se her hva han snakker om, for det står her faktisk i Galaterne kapittel 5, så står det hva slags frukt han snakker om. Og det er i kapittel 5 i vers 22, så står det: Men åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, overbærenhet, vennlighet, godhet, trofasthet, tålsomhet og selvbeherskelse. Så det er frukter. Og hvis vi har disse fruktene, så sier Jesus at da er dere mine disipler. For det er nok dessverre ofte sånn at noen de blir såret av kristne mennesker. De blir skuffet og ting kan skje. For at vi kristne er jo heller ikke perfekt. Det er ikke slik at når du blir kristen, så blir du perfekt. Det er jo slik at du fortsatt må kjempe imot ditt syndige kjød når du blir kristen. Så det er en kamp som pågår helt til vi går i grava. Selv om vi blir kristne, så må vi fortsatt kjempe mot oss selv. Jesus han sa jo at vi skulle fornekte oss selv og ta opp vårt kors. Men det å fornekte seg selv, det er ikke bare bare. Dessverre så er det slik at selv når man er kristen, så vil man hevde seg selv. Og man vil gjøre en god del ting som man ikke burde ha gjort. Og det var her en dag så traff jeg på butikken. Da. Så spurte jeg hvor det gikk med henne, og så sa hun nei, det gikk ikke så bra. Så sa hun det at hun hadde gitt opp disse kristne. Så. Og da tenkte jeg meg selv, ja, bare hun ikke gir opp Jesus. Men hun hadde gitt opp de kristne, for det var et eller annet hun ikke var fornøyd med. Men hun skal vite det at evangeliet, de gode nyheter, de er ikke
De er ikke grunnlagt på oss kristne, men de er grunnlagt på det som Jesus har gjort. Altså hans fullbrakte forsoningsverk. Det er det som er evangeliet, de gode nyhetene. Og så er jo da vi kristne som skal da være disipler, være apostler. Apostel betyr utsending. Så som kristen så skal vi være en utsending, og vi skal forkynne Guds rike. Og så er det jo slik at Gud vil at oss kristne skal vinne skikkelse i Kristus, slik at vi blir mest mulig lik Jesus. Og den prosessen er det noen kristne, og jeg kan snakke om meg sjøl også, at jeg har mange ting jeg ikke er fornøyd med i mitt liv. Og jeg er langt unna å være som Kristus. Men allikevel så har jeg starta på en prosess der man jobber mot at Kristus skal vinne skikkelse. Og når folk blir såra av kristne, så er det viktig å huske på det at man ikke må Man må ikke gi opp Gud for dem, selv om noen kristne mennesker har gjort feil og sånn. For det å være kristen, det kan være en utfordring. Og selvfølgelig finnes det mange gode kristne folk som har kommet et godt stykke med helliggjørelse og det med å vinne skikkelse i Kristus. Det er klart det finnes mange gode kristne. Men samtidig så er det også mange som ikke har kommet så langt på den veien i den prosessen. Så selv om du har blitt såra av kristne mennesker, så vil jeg oppfordre deg til ikke å gi opp Gud, ikke gi opp Jesus. Som sagt, evangeliet, de gode nyheter, det er grunnlagt på hva Jesus har gjort, og ikke hva vi kristne gjør. Det var egentlig det jeg ville si i dag. Og jeg takker for at du tok deg tid til å høre på denne talen her. Og Gud velsigne dere alle sammen.